klokka her passer meg perfekt. Jeg gjorde det her i fjor. Jeg var 71 år. 5 minutter vi skal dra, da er det sånn ut av telsen fort som faen, ikke sant? Så bare smeller det sammen. Det min taktikk. Det første jeg tenkte var at vi skulle få utdelt et telt med stenger og sånt. Og det er jeg ganske vant med, for jeg har vært en del på telttur opp igjennom. Men jeg har jo ikke sånn her belly-telt fra biltema. For å ikke bryte dere helt ned fra start, har dere fått utdelt bruksanvisningen. Men den trenger dere kanskje ikke. Dere skal jo bare pakke pop-up-teltet ned i futteralen. Står du igjen alene til slutt, så er du ute av konkurransen. Dere kan starte på mitt signal. Lykke til! Hva i helvete? Går jo faen ikke! Jeg kan grike på det her. Kom igjen, da. Jeg trodde det skulle være veldig lett å sette sammen telt, men nå står jeg her og bare sliter som bare faen. Det er umulig å få det teltet inn i posen eller få det sammen i det hele tatt. Herregud, oss for det stresset nå. Kjøttet! Hva gjør du? Woo! Sett jeg nå redan for oss her. Så ser jeg bare folk liksom komme med ene teltet etter andre er ferdig, liksom. Og nå kommer jeg til ryke på telt. Det er helt umulig, altså. Det går jo ikke! Altså, jeg skjønte jo ikke helt konseptet med å sette 3 homser på et hjørne som skriker og gnåler og hyler om kapp. Hvordan er det her bygd? Jeg skjønner ikke! Må jo faen meg ikke ned! Det var litt deilig å høre at de skrek og gnåler så mye som de gjorde, for da skjønte jeg at de sleit skikkelig. Ta tak foran, og så brett inn. Her? Ja, og så brett inn. Sånn! Sånn, ja, og så inn på midten. Sånn, ja! Bra! Hva er det jeg gjør feil? Ferdig! Det er så jævlig godt. Å, jeg blir så forbannet. Det er det verste vi har gjort hittil, altså. Jeg bare, ah. De teltene jeg er vant til å sette opp på, de er mye lettere enn det her. Det er jo et veldig simpelt telt, men det er fryktelig vanskelig å bare brette det over og putte det sammen. Det var nesten umulig. Faen, ass. Ja, det var tungt, ass. Så ja, det er litt flaut å ikke få det til. Jeg blir så frustrert. Hvor vanskelig kan det være? Og så er det denne toppen som spretter opp når jeg minst trenger at det skjer. Det ligger en slags forventning i meg. Det er kun basert på fordommer. Jeg tenker at det skal være bedre enn Linje Meister til å slå opp telt. Men så sto jeg sånn til at jeg kunne gløtte bort på henne i ny og ned. Og det ble jeg stresset av. Da har jeg begynt å svette. Det er også bare en klut. Jeg ble jagende på Linje Meister. Når du begynner å jage på Linje Meister, da har du egentlig allerede tapt. Jeg minner om at det er en bruksanvisning tilgjengelig for dere av dere som eventuelt føler at dere trenger det. Det går ganske fort fra jeg kikker på den bruksanvisningen til jeg skjønner at ja, vi må brette dobbelt, altså vi får 2 ringer. Alle som har skrudd sammen ting eller kjøpt ting på IKEA nå vet at det er kulere å sette det sammen uten bruksanvisning. Og det trodde jeg skulle klare her også. Men det er en grunn til at vi har bruksanvisninger. Les den. Bruksanvisningen ga meg ingenting. For sånn, alle sånne skrevne bruksanvisninger er per def dritt. A, B, C, D, og så skal du... Nei, det funker ikke. Så tenker jeg, her er det så mange som rører. Dette kommer til å gå bra. Så jeg så meg litt rundt. Ja da! Ja! Ja da! Bra!
slår det med dere som jeg ser som en sånn der bodybuilder. Så det tok litt tid før jeg skjønte, kompis, du er i dritt. Håvard og Daniel, da er det bare dere to igjen. Nå er det bare Buskerud-gutta, liksom, som er igjen her. Jeg ser at Håvard ikke får det helt til. Ja. Så dytt den innover. Nei. Thea ropte liksom at jeg skulle liksom ta på toppen og brette inn. Der lå han. Der, ja. Åh, deil. Denne veldig ubevisste, stressa versjonen til meg selv, det kommer bare veldig snikende. Jeg skjønner ikke at det skjer selv. Det blir bare veldig sånn manisk. Sånn. Jeg bare begynner å gjøre ting veldig sånn, uten å tenke meg om, liksom. Jeg vet ikke hva jeg gjorde en gang. Jeg vet ikke. Kava prøvde å presse opp og ned. Og så begynner jeg å dra glidelåsen. Teltet som er inni setter seg fast i glidelåsen. Så jeg blir stående der også. Nå ryker det mens jeg står her med telt som er liksom viklet inn i glidelåsen. Fælt å si, men jeg tror også liksom, på slutten da jeg bare ga litt opp. Tenkte sånn, da får det bare være. Hyggelig at Espen kommer igjen. Nei, Daniel! No! Jeg hadde jo liksom bestemt meg når jeg gikk inn her at jeg ikke skulle ta det her så grådig seriøst, da, at det bare skulle være leik og moro. Men så er det jo sånn at når den første er i gang, da, så blir det jo blodig alvor. Så jeg er litt skuffet, altså. Litt. Å, fy faen. Jeg skjønte det, ikke jeg litt. Nå har han slått meg i kompani Lauritzen, og jeg har slått han i dette. Samtidig veldig trist å miste Daniel. Vi går godt sammen. Kjære Daniel, det teltet var klønete greier. Det fikk du ikke til. Men du kan trøste deg med at du så vidt endte topp 30 i siste mann ut. Tusen takk for innsatsen. Ikke gå! Liker du siste mann ut? Strøm hele episoden. Ved å trykke her. Vi ses.